Nye Nissan Qashqai har akkurat kommet til bilbutikkene. I går så arrangerte Nissan Norge en liten prøvetur for oss som skriver om bil. Men det var en veldig kort prøvetur, og vi var 2 i bilen, og ja, det å filme, det var ikke tid til. Så da filmer jeg litt i dag, men denne bilen her, det er ikke på en måte den utstyrsnivå som de regner med å selge mest av. De regner med å selge mer Tekna og Tekna Plus. Det her er en Ascenta. Så denne har ikke like mye utstyr, men vi skal få vist fram utstyret gjennom bilder fra gårsdagen. En ting man merker at denne ikke har, det er for eksempel de skikkelig gode skinnsetene som er i toppmodellen. Heller ikke elektrisk justering, 2-veis korsryggstøtte i stedet for 4-veis. Naturligvis med manuelle seter, så er det ingen minnefunksjon. Instrumentene her er det man kan definere som analoge, og infotainment-skjermen er liten. Men du har den nye girspaken, ellers det nye designet på plass, nytt ratt. Alt er jo veldig nytt egentlig. Den er jo laget på en helt ny plattform, den her, selv om den i utgangspunktet er bygget for å se ganske lik ut, så er det en del forskjeller. Du kan se også foran. Man har for eksempel fått litt sånn skrift i platene her, og så er det ikke metallplater, selv om det kanskje høres sånn ut. Man har klart å spare faktisk 60 kilo vekt på karosseriet. Ny plattform, poenget med det, vel, mer vridningsstivhet, lavere vekt, bedre plassutnyttelse. Bakdøra her, fantastisk bra, at den kan åpnes nesten 90 grader. Og jeg får plass i baksetet. Og det har ikke jeg pleid å få da, i Qashqai. Så det synes jeg er et stort framskritt. Her er det armlene med noen koppholdere. Ellers har ikke denne bilen noe mer fancy-schmancy bak. I toppmodellen så er det litt mer sånn avansert løsning for bagasjerom enn her, hvor det bare er tomt. Der kan du dele opp bagasjerommet, for eksempel hvis du skal bære poser eller andre ting som ikke skal flagre rundt. Her kan du ikke det. Her ligger en del ting som kan være greit at ligger litt i ro. Her har man også en 12-volt-plugg. Det kan også være kjekt å ha i bagasjerommet, hvis du for eksempel skal plugge inn en kjølebag eller et eller annet rart. Utseendet på det digitale er selvfølgelig mer moderne, har flere visningsmuligheter. Den store skjermen ser også veldig annerledes ut. Men det er klart, selv denne her er jo langt mer moderne, for eksempel med et hyggelig ryggekamera, kontra forrige modell. Jeg kan ikke påstå at den hadde et hyggelig ryggekamera. I hvert fall ikke i forhold til det her. Men denne visningen, der er det en del å hente på å gå litt opp i utstyrsnivå. Og så er det ikke noe head-up display her. Det er faktisk, hvis man velger med head-up display, så er det et skikkelig godt head-up display som funker selv om det bruker solbriller som er polarisert. Og det gjør jeg. Men så er selvfølgelig spørsmålet, hvem skal kjøpe denne bilen? Du skal ikke ha veldig lyst på elbil. Du har lyst på bensin, mildhybrid, 4-hjulstrekk for eksempel. Eller bensin, mildhybrid, 2-hjulstrekk. Og så har du lyst på en bil som er passe romslig, men ikke for diger. Og det er vel sånn cirka det. Og så har du lyst til å bruke et sted mellom 400 og 500 000 ish. Prisene de kommer ganske straks. Men Nissan Norge har nok innsett at det er ikke aller flest som kommer til å kjøpe denne. Jeg tipper det er noen som er veldig glad i Qashqaien sin, som har lyst til å fornye Qashqaien i en ny Qashqai. De kundene har man nok, og det er jo over 30 000 Qashqaier som ruller rundt på norske veier. Så noen finnes nok der ute som har lyst på nye Qashqai også. For bilen, Nissan Qashqai, så er det jo litt synd med det norske markedet selvfølgelig, at så mange nå vil ha elbil.
Men Nissan Norge vet at de konkurrerer ikke om, hva skal jeg si, for noen kunder som vurderer elbil. Og de vet at det markedet er ikke stort. Og sånn sett så er jo det litt synd da for denne bilen, for den har jo aldri vært bedre. Du har aldri sittet bedre i en Nissan Qashqai. Du har aldri kjørt mer komfortabelt i en Nissan Qashqai. Du har aldri hatt så mye tilgjengelig sikkerhetsutstyr og tilkoblingsmuligheter og ja, så den har jo liksom aldri vært bedre. Så sånn sett er det jo litt synd for bilen at markedet i Norge er sånn som det er. For bilen, den er god. Det er bare ikke så mange som skal ha mild-hybrid bensinbil lenger. Men skulle du være på jakt etter en bensinbil, enkel å bruke, det er bare å sette seg inn, trykke på startknappen og kjøre i vei på en måte. Det er veldig enkelt og greit å bruke denne bilen. Du setter deg inn i den, ikke ned i den. Du har greit med plass uten at bilen er for svær. Det er ikke rart den var veldig populær. Så er du på jakt etter en enkel og veldig grei bil til en sånn 400–500 000 et sted, så er jo Nissan Qashqai et meget godt alternativ å vurdere.